Hi, woohoo! Se hva vi har her. Vi har en pakke. A.k.a. vi har framskjermen til Yamahaen. All denne innpakningen. Bare for denne. Og det som er greien da, er at det er to hull her, og to hull her. Så vi må på en måte lage litt sånn eget feste til den da. For den er det 2-2, altså fire oppover, i stedet for 1-2 oppover, to sidelengs. Noe sånn cirka i denne her duren kommer til å se ut. Men selvfølgelig skal vi flytte framskjermen under, så de taggene ikke stikker opp. Men vi må se om vi finner ut av en måte å montere den her på. Her skal jeg da drille. Nå bare tok jeg nok tannkrem for å markere opp. Så har vi fått to hull her. Uten om at det sprutte tannkrem overalt, så tror jeg det gikk fint. De er litt bredere ute enn originalhullet, så det var derfor jeg ikke fikk skrudd på med original. Så da, ja. Spør du meg, så ser det faktisk sinnssykt bra ut. Jeg liker ikke når jeg sier at den er huskanneframskjermen. Den var faktisk råkul på Yamahaen. Det blir ny lykt etter hvert også, men i begynnelsen til jeg kanskje til jeg får litt ekstra penger som jeg kan bruke på lykt, så blir det den her vi rocker. Men det blir rått med huskanneskjermen. Så satser jeg på at supermotorfelgen også kommer snart. De kommer i blå. Så dette her blir en nice bike etter hvert. Gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wanted it asking me if I could slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it. You should know that I got options. I be fly like I live in the cockpit. Mess around with the money, get drop kicked. Only one in the city to pop quick. Never cared about being your top 10. Got a house in the hills, can you top this? I came from where them boys leave you topless. It get crazy around here in my section. All of my ops get to stepping. Know how long I had prayed for these lessons. I go take it, I'm not in the begging. If I'm breaking bread, it's only with the brethren. I need the tops, that's where I'm heading. Yeah, she want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you're moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. I came up from the bottom, now look at me, now they mad at me. Okay, lads. Oi, smekken åpen. Nice. Ok, jeg skal ikke lyge. Det var litt kjølig ute. Kawasaki Ninja. Så ja, ladies and gentlemen! Heller, det er kjekk den GTR-en her da. God damn! Nei, men velkommen tilbake til en helt ny video. Jeg vet ikke hva planen blir akkurat nå. Skal jeg bare tur mot en kompis? Jeg har vært i posten og fått hentet speil og ny baklykt, fordi baklykten min var gåen. Så da skal jeg få på den baklykten. Og få se om det speilet passer som underbar-speil. Ai, ai, ai. Nei, det var faktisk ass-nice vær ute akkurat nå. Det var liksom sol en liten stund, men nå er det overskyet da. Og så er det varmt ute. Det er sånn 13 grader ish, og det er nice. The next day. Hei så, folkens. Jeg kom tilbake. Vi har ventet lenge på det øyeblikket på disse felgene til sykkelen min. Og nå er de ankommet. Så her kan vi se.
De kom. Så nå snakker jeg med kompisen min Kristoffer. Vi har fikset noen slanger og noen dekk. Jeg tenker at nå skal jeg gå og legge om disse dekkene på slangen på... Hvis noe gjes. Ja, så vi må få frakt disse felgene ut til Kristoffer nå og få lagt dem om. Bilen min er gone. Jeg klarte å sprenge ladetryksrøret, eller chargepipen, for den er plastik originalt hos BMW, så jeg har bestilt den i aluminium nå da. Så det skjer nok ikke igjen, men til den delen kommer så står den der liksom, så vi må frakte felgen inn i whippen til papsen. Takk skal du ha, pappa, for at jeg fikk låne bilen din. Jeg vet du ser denne videoen. Åh, der kom en veps. Er vi klar? Det er fortsatt dritirriterende at jeg må filme på telefonen, fordi dette med at kameraet mitt, det kommer neste uke, liksom, men... Supermotorfarger. Det ser så mye bedre ut, jeg må bare vise dere, helt ærlig. Altså, det ser så mye mer gjennomført ut. Med en gang du får få farger. Og greien er fortsatt... Det var... Disse plastikkene passet, fordi jeg har fikset noen dekaler plastikk fra en sponsor da, skulle du si. Og så hadde det skjedd noe tuller med bestillingen av plastikk da, så de hadde bestilt plastikk til en YZ250F i stedet for da. Så var det bare det fremme som passet på en måte av dekaler og sånn. Så bak måtte de sende på nytt og ny plastikk, for det passet egentlig ikke fremme, men jeg fikk det til å passe sånn halvveis med skiver og med strips og litt sånn. Men de ordner jo selvfølgelig opp etter seg, så de sender jo nytt, så... Så sist, for sist, vi har montert step-up seat, drit nice. Felgen, ja. Hva mer er det å si? Dekalet så langt ser så fet ut. Den er helt rå. Jeg synes de er drit kul. Så det jeg tenker å få gjort, bytte denne her til en ny handel i svart. Denne her også til en helt svart, for å fikse det. Nye handler, eller få pulverlakert eller et eller annet. Jeg har polert alt dette her til å bli skjene finish, for det her pulverlakert, polere eksosen, den var varm, polere eksosen, gjøre alt det. Hadde vært dritfett å gjort den her til karbonfiber, jeg har tingene til å gjøre det, jeg må ikke gidde det. Mange kommer til å kommentere på lykten, ja, og forresten, nye fork drinks, det skal jeg få tak i med gullbokstaver og blå, i stedet for bare blå, pluss noen som faktisk passer skikkelig, du ser jo her. Så har jeg husket en fremskjerm, som dere så. Og den lykten er ikke den fineste. Jeg kjøpte en ny lykt. Men jeg kan vise dere da. Jeg bestilte Polisports nye E-Blaze lykt. Men etter å sette på og så videre. Så vet ikke jeg. Jeg vet ikke om det hadde blitt så alt for fett. Kanskje. Hva tenker dere? Hvis vi klarer på en måte å... Se sånn halvveis for oss da. Kommer til å se sånn cirka sånn ut. Skriv kommentarfeltet om dere tror det hadde blitt fett når den står riktig da. For, ja, jeg er usikker selv. Men, gi meg litt hva dere tenker. Med en gang den får dekal på seg, så kan jo det være å bli fet. Ja, det kan være jeg kjører på med den lykten. Vi får se. Nei, vi får se. I hvert fall, så langt jeg kom. Dette var ikke akkurat en sånn skikkelig build-episode, men tingen er at... Det har på en måte ikke vært så forbannet lett å lage build på dette her også, fordi mesteparten av tiden så har jeg på en måte vært alene, fått hjelp av kompiser innimellom hvis jeg må holde på med meg da. Men når jeg har holdt på alene så kan jeg får ikke satt opp telefonen på en tripod sånn som jeg ville gjort med et kamera, sant? Og det har vært styr, så jeg egentlig bare ville fått gjort det og så vise dere det etterkant. Jeg gleder meg til å oppdatere dere videre. Husk, følg meg på Instagram, jeg legger ut mye greier der også, jeg oppdaterer egentlig. Før dere får sett noe der, så blir det der det blir lagt ut, så følg med der. Så får dere ha en strålende dag videre. Så snakkes vi i neste video. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me. If I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it. You should know that I got options. I be fly like I live in the cockpit. Mess around with the money, get drop kicked. Only one in the city to pop quick. Never cared about being your top 10. Got a house in the hills, can you top this? I came from where them boys leave you topless. It get crazy around here in my section. All of my ops get to stepping. Know how long I had prayed for these blessings.